Jeg heter Ole Kristian Lodomoa. Jeg 17 år, og her som stab. Det at det ikke bare så mange, men begynner jo å kjenne noen etter hvert også. Så treffer den nok. Hvis det noen fra sør i Norge eller fra nord, så treffer man jo mye så ofte. Ja, vi to stjørdalinger. Han er stabene, ja. Det jo to forskjellige spederforbund i Norge. Selv jeg jo del av NSF, som Norges spederforbund. Så mens KFK og KFK, eller begge forbundene, har landsleder hvert fjerde år. Men NSF sin landsleder var i Bodø i fjor. KFK og KFM, det står jo for Kristelig Forening for Unge Menn og Kristelig Forening for Unge Kvinner. Og jeg er selvsagt mye mer religiøs enn Norges spederforbund. Norges spederforbund holder jo egentlig på å si takk og farvel til alt. Ikke religion, men alt kristent. Jeg håper jo at folk liksom litt revurderer den sekt-stereotypen som spederen har, og kanskje heller ser at det er et veldig åpent fellesskap der absolutt alt kan komme. Veldig sentralt med spederen er den learning by doing, eller learning by burning. For man lærer jo best av sine feil. Akkurat nå så holder jeg på å pakke matkassene til folk. Det jo rundt, er det mye? 6000 spedere eller noe? Som skal ha mat. Illustrerer kanskje spederforbundet. Det var en fin tidslinje der, jeg kan vise den. Den første spederleiren var arrangert i 1908. Første norske spederforbundet kom i 1910 da. Så i 2003 så var KFK og KFUM slått sammen. Det er en del land som henger litt etter. Ja. USA for eksempel, der var vel senest i fjor, ja. Tror jeg at gutter og jentespillere fikk vær. Men jeg tror de er litt fornøyd. Det er vel typisk sånne gamle folk som sitter i maktposisjoner, ja, som er et vær. Ja. Her er jo bare halvparten av den leien vi bodde. Ja, der er 4500, og der var vi 9000. Vi har jo mye mer ressurser å ta av når du skal arrangere noen ting, når man kan være sammen om ting. Så den er i båt, og det er den som står på i hvert fall. Det er bare et tidsleir i Sør-Trøndelag krets, okay. Det er sjefen hans. Vi pakker kassa til middag, både for dem som er på høy, og dem som skal ha kappen. Hvordan er det med karamellsausen her? Saus har du det. Karamellsaus. Ja. Igjen 3800 spedere, pluss stab og ledere. Da skulle det vært en god. Matdag med bærekraftig utvikling, så vi hadde melbillelarver. Og den oppskriften, det skulle både kokes opp og avkjøles og kokes opp på nytt igjen. Okay. Det var kompliserte greier. Men, hvor fikk dere den insektene fra da? Det går til å spørre. Heldigvis tørka når de kom. Okay, ja. Men levde ikke. Det smakte ikke så mye, egentlig. Okay, ja. Det var litt rart. Var det ikke livretten, man rør? Nei. Jeg tror de blir bedre fornøyd med taco i dag. Hei, jeg heter Freya. Sofie Nest, jeg bor på Ytterøya. Hei, jeg heter Rikke Leilang Støre, og jeg bor på Ytterøya. Hei, jeg heter Salomea Paulevskaite, jeg er 11 år, og så bor jeg på Ytterøya. Vi heter Søtetjepa, men vi er fra Ytterøya. Som var Ytterøya. Ja. Å dra på tur og sånt, ja. Og være i naturen. Og være med andre. Og lære oss om Gud. I måneden, kanskje, eller andre hver måned. Det er skikkelig gøy. Og det er veldig gøy å møte andre. Ja. Vi gikk cirka sånn 1,4 mil. I går, og så tilsammen så har vi gått 2 mil. Gikk til en sånn plass der det er et fjell, kan man si. Og så det er noen ja, man ser over kjelleren. Ja, vi lærer sånn hvordan man bygger og sånt. Ja, og så telt og sånt. Og vi lærer mer om Gud og mer om naturen. Takk.